Så da er alt klart til å lage en god brun saus. Og da er det bare starter vi først med å løse opp buljongen. Så da bare løser jeg buljongen i den her gryten her. Så bare setter jeg på varme, varmer den opp. Så lager jeg sausen i teflon. Ja, da er det bare å hive to buljongterninger, to av sine buljongterninger, opp i gryten, og så la det koke opp. Og da vil det løse seg opp, og da er kraften klar. Jeg glemte å si det i sted, men i tillegg så, til sukkerkolen så skal vi ha litt sojasaus. Den er nylig, denne er uten sukker, den grønne, den er veldig god. Så det er bare å røre litt i buljongen. Bare se at den har løst seg opp der, sånn at det går veldig kjapt. Nå smaker jeg. Fin. Da har vi satt på her. Og da smelter vi smøret uti. Så skal vi ha i hvetemel. Bare smøret på smøret. Skal på med litt varme. Og så tar vi to spiseskjeier. Ja. Så justerer vi temperaturen litt. Setter den på 7-8. Og så bare rører vi nå. Så ser du her at her blir det blir fort. Det her har fått sin brune farge. Bare rører du. Så hiver jeg ut i hvitløken og løken, så den får surre minutt sammen med selve jevningen her. Sånn. Passer på at vi ikke er sterk varme. Og så er det bare å ta kraften over. Ta det over litt og litt. Sånn. Så bare rører det. Så jeg tjukner igjen. Skal litt ned på temperaturen, ser jeg. Så ser jeg når jeg tjukner den igjen. Det blir kjempebra. Da rører du hele tiden, og så er det på med mer. Sånn. Nå kan du begynne å ta og bruke en visp. Legger den vekk. Fyller på med litt mer. Så da bruker jeg en visp. Og så er det ingen klumper, ingenting. Nå blir det helt perfekt. Du har litt kraft hvis du vil spe med sammen. Man blir jo tjukkende etter hvert. Så tar jeg i en spiseskjei med soya. Og så tar vi i en spiseskjei med pepper. Altid ta, altså ikke bare gjør sånn som jeg gjorde nå, ta alltid opp i mål for så ikke det blir hivet for mye ut i mål i en teskjei, eller opp i hånden. Det er dumt å ødelegge maten hvis den blir for, hvis du hiver for mye opp. Smake, og alltid smake før du salter selvfølgelig. Den er veldig god. Den koker ut litt av melsmaken. Den er veldig god. Så ja, da har vi hatt en liten dash med fløte i til slutt. Og da er den sausen her megagod. Å herregud. Himmelskron.
Da har jeg en sil her. Min kone hun er ikke så, hun vil ha alle godsakene oppi. Og da bare legger du silen på, og så bare siler du faktisk rett oppi. Eller i en annen bolle. Så siler du bare av sausen, og så er den ferdig. Nydelig.